Sånn, da er vi tilbake fra organdonasjon, og alle sammen skal donere, håper jeg. Før vi snakker om løsninger på spam-problemet, så kan vi vise det her med relaying og snakke litt på protokollnivå, sånn som vi pleier å gjøre. Så da får vi gjøre det i dag også. Så da vet dere det at vi noen gang når vi skal snakke på protokollnivå, så bruker vi Telnet. Og så må vi snakke med den serveren vi skal sende e-post til. Og hvis vi ikke vet det, så kan vi slå opp i DNS. Så kan vi finne ut hvilken som er e-postkjeden. Det som står i DNS sier det ikke alt da, men vi kan sjekke hvis vi har lyst. Digg, himolde.no, det er domene. MX, kanskje skal stå foran. Nei, jeg tror det står etter det. Prøver det. Og så short. Og der ser dere noe rart. At MX-en for himolde er ikke en av våre servere. Det er Trend Micro sin. Og Trend Micro er en kjent leverandør av antivirus og spamfiltreringsløsninger. Så det har vi satt bort, rett og slett. Dere studenter, dere bruker Office 365, så dere har noe annet igjen, men det her er for ansatte da. Så i prinsippet nå, så hvis jeg skulle ha sendt e-post til Høgskolen i Molde, så skulle jeg snakke med den serveren. Men jeg vet tilfeldigvis hvilken server som sitter innenfor den, altså hvilken på campus som tar imot, så det er den jeg tenkte vi kunne prate til. Så slipper vi å bli stoppet i spamfiltreringen til Trend Micro. Men så kan du holde på. Du kan slå opp til Microsoft.com og se hvilken... Ja, så de bruker... selskapet Microsoft.com bruker Outlook.com sin e-postfiltrering, men på et eget underdomene der, da, og så videre. Så sånn kan man... vi kommer tilbake til titall og sånn når vi skal lære om DNS. Men i hvert fall MX-oppføringen ligger i DNX og står for Mail Exchange, altså mail-serveren. Men jeg skal ikke bruke den, jeg skal bruke den som heter mail i molde.no. Og med Telnet så må vi alltid koble oss til en port. Og porten var 25, ja. Og hvis vi har glemt det, så kan vi bruke protokollnavnet. Og da sier den det her, at den svarer at ja, jo hei, koselig at du tar kontakt. Jeg heter egentlig Malle, jeg kjører utvidet SMTP, og jeg kjører faktisk sendmail i en gammel versjon som sannsynligvis kan hackes i stykker, men den står på innsiden av alt mulig annet, så det er ikke så farlig. Så sier vi hello, og navnet på min server, 161, i molde.no. Ja, så svarer den. Og det som står, alle kommentarene og sånn her, er jo programmerere som har lagd, så når det står please to meet you, så er det sånn ekstra dildal som ikke noen programmer blir sånn. Det er for sånne som meg som driver og ser på der. Så det er egentlig meg de prater til. Mail from. Skal vi holde oss til Bill Gates da? Vi burde tatt noe annet den gangen her da. Microsoft.com. Og så sier han bare ja, sender det ok. Det er helt i orden. Så det her... og det er fordi at nå er jeg faktisk innenfor, jeg sitter på det samme domenet, så den gjør ingen sjekk i det hele tatt. Men en del servere ville ha sagt at det her går ikke. Så nå skal jeg ta, skal vi se her. Se om jeg får lov til å bare... Ta et nytt vindu. Jeg skal gjøre det en gang til. Jeg hadde ikke tenkt å lyge på den plassen der da. Ok, jeg måtte bare teste. Så den serveren her, den tillater alt mulig rart. Men vi skulle ikke lyge på den plassen, så jeg skal kjøre på nytt. Mail from...
Sånn, det var ok. Det som var overraskende var at det var også ok å sende fra Microsoft.com. De fleste servere vil sjekke og si at det ikke er lov. Så når dere setter opp til egen QML litt senere, så kan dere gjøre samme testen og se at dere blir kastet ut. Til jeg sender til Gmailen min. Og den kan du ikke lyve på, for hvis ikke du skriver det rette der, så havner den feil plass. Så det må være riktig. Og det var OK. Data. Og nå begynner jeg å skrive. Så på en måte de tingene jeg har fylt inn nå, det skal utgangspunktet være sannheten, og det er vanligvis ikke så lett å tukle med det, for det er det som genereres av serveren. Men nå kan jeg skrive fritt, så nå skriver jeg headeren from, og det her er definitivt Bill Gates. Og jeg kunne da skrevet hva som helst. Subject. Job offer. Enda et. Jeg har sikkert fått så mange før. Og så er blank linje, og så hi, dude. Og så gidder vi ikke skrive noe mer. Punktum. Message accepted for delivery. Så nå har jeg i hvert fall fått lov til å sende den meldingen til mail.himolde.no. Og så kan vi bare se om den. Av og til så blir det stoppet av Google sitt spamfilter. Siden ja, den kommer fra Bill Gates. Men det er ikke alltid. Nei. Veldig bra. Bill Gates at Microsoft.com. Skal jeg legge han til som kontakt og invitere han, kanskje? Neida. Ja, venner med en gang. Nei, men dere ser problemet med det her, at det du skriver når du begynner å skrive meldinger, der kan du skrive hva som helst, mens i utgangspunktet på mail from og recipient to, så er det ikke noe poeng å lyge. Så hvis jeg hadde sagt en e-postserver som er riktig satt opp da, den vil ikke godta et domene som den ikke har ansvar for på den plassen der. Så jeg er litt overrasket over at den står og henger. Skal vi gå tilbake til, og der også står den henger. Da får vi opprette enda et nytt vindu. Dig uib.no mx. Ja, skal vi ta Rolf? Telnet til han Rolf, SMTP. Hello, LPC 161. Så nå er jeg på en server som ikke er min. Så nå vil jeg prøve å bruke den serveren til å sende e-posten min videre til Gmail. Det er relaying. Altså jeg bruker ikke min egen e-postserver her i bedriften min, men jeg går til en tredje part, i det øyeblikket tilfellet her UiB, og ber de om å sende e-posten min videre. Hvis det går bra, så er det såkalt åpent relay, og de kan spammes i stykker. Hvis det ikke går bra, så er de lukka. Og sist jeg sjekket, så var alt sammen i orden på UiB. Du ser jeg får lov til å lyge der også på mail from. De er ikke så nøye på det, men når jeg skriver hvem det er til, og de ser at det ikke er til seg selv, nå så skal de klage. Relay not permitted. Way to go, UiB. Skjønner dere forskjellen? Det er en viktig forskjell. I sted så brukte jeg min egen e-postkjenner, mail.himolde.no. Jeg sitter på Himolde sitt nettverk. Jeg brukte den serveren til å sende til Google. Null problem. Kan jeg gjøre det samme med en tredjepart sin? I hvert fall ikke med UiB sin. Og hvis sånne tredjeparts er åpne, så kan du også misbruke de til å få andre folk til å sende spammen for deg. Og en spammer er veldig glad for det, særlig hvis han da får tilgang til servere som har et godt rykte. For da, la oss si at du fikk tilgang til MIT da, sine servere, eller Microsoft, eller whatever, så vil du være ganske sikker på at den e-posten er allerede hvitlista hos Google og andre leverandører, så spammen din bare sklir rett igjennom. Så det er grunnen til at det er attraktivt for spammere. Så et åpent relay, eller open relay, det skal vi unngå. Det må vi alltid sjekke hvis vi tar over en bedrift eller noe sånt. Bare sjekke at det faktisk ikke er. At du får en sånn feilmelding hvis du prøver å misbruke den. Og for å teste det, så må du selvfølgelig ikke sitte på jobb, men du må sitte en eller annen plass i verden når du skal teste det. Hvis ikke, så får du ikke den effekten du ønsker.
Så derfor så kunne ikke jeg teste mot Himolde om den er satt opp riktig, fordi at jeg sitter på Himolde-nettverket nå. Men jeg kunne jo brukt Putty og logget inn en annen plass i verden, og så tatt tilbake. Men da ble det jo enda mer avansert enn det trengte å være. Hvorfor kunne du koble deg til serveren der som var uten å logge inn? Sånn er SMTP. Det finnes jo e-post. Det er basert på tillit og hele systemet. Og når du sender en e-post, så forventer du at de på andre enden tar den imot. Og hvis man slutter å ta imot e-post, så slutter e-post å fungere. Så det er ikke noe sånn passordbeskyttelse på å sende e-posten til andre folk, fordi at du har ikke konto overalt. Det er litt som hvis du hadde låst postkassa di helt, ikke engang hadde et liten sprekk igjen, og så kommer postbudet og skal levere. Det blir veldig vanskelig. Og så blir det veldig upraktisk at postbudet har nøkler til absolutt alle postkasser. Det ville vært alternativ, ikke sant? At alle sammen hadde passord til de man skulle sende til og så videre, men det skalerer ikke i det hele tatt. Spørsmål bak der? Hvordan hadde du faktisk sendt e-mail, altså siste steget? Data. Kan hoppe tilbake til her. Skal vi se. Data skrev jeg etter at jeg hadde sagt mail from a recipient to. Og så begynner du å skrive til du kommer til det siste punktummet. Og det er meldingen du sender. Så den blir sendt om å bare skrive linje med punktummingene? Sånn er protokollen definert. Dere ser at de her protokollene er utrolig banale. De er langt for lenge siden. Men nå har vi jo pakket det inn i fine e-postprogram. Men det som ligger i bunnen og som styrer alt sammen er sånn forhistorisk teknologi. Men det er noe artig for det. Så nå har vi løst det første problemet, relaying. Vi bare vet at hvis vi konfigurerer e-postserveren vår riktig, så kan vi blokkere det. Det handler altså om å unngå å bli misbrukt. Infiserte maskiner, det finner vi ut med å overvåke nettverket. Innkommende spam, der er det noen teknologier som vi kan kjenne til. Og det er de her tre som er listet opp her. SPF, /sender-ID. Og så DKIM. Så SPF, det er Sender Policy Framework. Dette er lenker til Wikipedia-oppføringen om de. Sender ID er veldig lik SPF, så det skal jeg ikke si noe om. Og så har vi Domain Key Identified Message, er det det? Det heter Domain Keys bare før da. Hvis dere skal begynne å jobbe da, får en jobb og skal drifte e-postserver, så må dere som et minimum sette opp Sender Policy Framework. Og det er banal teknologi, men den funker immer godt. Det den gjør er at den sier fra at e-post som sender fra mitt domene, altså e-postadresse som slutter på for eksempel himolde.no, de er bare tillatt sendt fra den og den serveren, eller den og den IP-adressen. Så hvis du får en e-post som gir seg ut for å være fra hansnorhaug@himolde.no, men er sendt fra feil IP-adresse, så blokkerer du den. Så det er rett og slett en policy som sier fra at det her er de e-posttjenere som har lov til å sende e-post i mitt navn. Prøver noen andre, og i mitt navn så mener jeg med mitt domene. Prøver noen andre å gjøre det, så skal du blokkere det. Så det der SPF, det er det mange som har implementert. Da må vi inn i DNS-verden igjen. Skal vi sjekke om Himolde har satt opp? Det er ikke sikkert. Det er ikke alltid de får med seg alt, men ofte så er de flinke. Og de her SP, ja, Sender Policy Framework-oppføringene ligger skjult i en tekstoppføring i DNS. Og hvis vi, jeg skal ta en short der, så slipper dere å få så mye tekst. Pluss short. Den eneste tekstoppføringen himolde.no har, det er Google Site Verification. Og dere skjønner kanskje hva den der oppføringen gjør. Den verifiserer for Google at vi eier vårt eget domene. Så det er masse sånne enkle sjekker rundt omkring i verden, så hvis vi skal ha tilgang til Google-tjenester for vårt domene, så kan vi verifisere at vi eier domene ved å legge inn en sånn oppføring i DNS.
La oss sjekke om UiB bruker Sender Policy Framework. Ja. UiB er flinke folk altså. Ikke bare for at jeg har jobbet der, men de har et stort miljø. Så vi kan se på den. Og den tekstoppføringen, den er rett og slett sånn at den kan være mange linjer. Så en tekstoppføring er ikke bare én tekststrim, det er mange linjer. Så de har en linje som bare forteller hvem de er. Hei, vi er Universitetet i Bergen. Men så har de den her som sier fra at det vi sender nå, det er SPF versjon 1. Og de som har lov til å sende e-post på vegne av oss, det er de serverne som ligger på vårt subnett. Det er et ganske stort subnett her da, det som starter med 129 og 177. Kommer det e-post fra andre steder enn det som er forsøkt sendt i vårt navn, så kan vi bare kaste det. Så det betyr at det er mottakende e-posttjener som får da en e-post som liksom kommer fra UiB, som gjør et oppslag i DNS, får den IP-adressen der tilbake, og så sjekker de den IP-adressen mot den som har sendt meldingen, og hvis det er en mismatch der, så sier du rejected. Det er, faktisk, det er banalt enkelt, fordi at DNS det virker alltid, og, og det eneste du trenger er å slå opp IP-adresser, og det har du allerede, fordi at det får du når du har på en måte snakket med hverandre. Og det her det stopper utrolig mye spam. Men det er, som dere ser, det er ikke alle som har satt opp, for eksempel ikke Høgskolen i Molde. Så begynner dere på jobb en plass, sjekk at det er i orden, og ordner selv. Jeg må bare sjekke om... Ja, det var godt. Det var noe av det siste jeg gjorde før jeg sluttet på Tibe, det var å passe på at de hadde satt inn Sender Policy Framework der. Det der dreper masse spam altså. Kjempeenkelt å ordne. Den MS-en der da, det er verifisering for Microsoft. Så det er det de bruker. Husk på at Google bruker Google Site Verification, og MS-en der er vel Microsoft, og så er det en ID, så får du verifisert at vi eier, eller Tibe eier tibe.no. Hørtes det litt rart ut? Altså, vi må verifisere at vi eier et domene, men det virker jo veldig selvsagt at himolde.no hører til Høgskolen i Molde, men det er mange domenene hvor det ikke er så selvsagt, og da er det sånn at for å endre DNS-oppføringen for et domene, så må du juridisk eie det. Så hvis du da klarer å få lagt inn en sånn oppføring som vi hadde her i sted, enten når det er MS-en der eller Google Site, så betyr det at vi er juridisk eier for det domene. Så Høgskolen i Molde, de eier mange domener som ikke heter himolde.no. Og det gjør Tibe for den saks skyld. Så det på en måte, domenenavnet er bare en beskrivelse eller en tekststreng som er litt vilkårlig. Vi vil jo gjerne at den skal matche navnet vårt. Men for å bevise juridisk, så kan vi altså gjøre det på den måten her. Så DNS, veldig, veldig gøy. Men du har en linje der oppe. Hvordan er det stopper du skal? Jeg skjønte ikke det. Den SPF-oppføringen? Ja, ja, hele det her. Ja, vi kan prøve å forklare det en gang til. Ja. Det kommer altså... Jeg driver en e-posttjener som mottar masse e-post. Det gjør vi alle sammen. Så kommer det inn en e-post til meg. Når jeg får den, så ser jeg på avsenderdomenenavnet. Ok, det er UiB. Så sjekker jeg DNS, bruker de SPF? Det gjør jeg altså ved å gjøre en dig på UiB. Da får jeg opp ja, de bruker SPF. Da kan jeg bruke det for å verifisere hvorvidt den meldingen jeg nettopp mottok var fra en gyldig avsender eller ei. Og måten jeg verifiserer det på er at jeg ser på IP-adressen på han som sendte meldingen, altså en eller annen server, om den IP-adressen matcher de IP-adressene som UiB har sagt at har lov til å sende e-post på deres vegne. Så det er altså den som tar imot som sjekker. Avsenders domenenavn, sjekker om de bruker SPF, sjekker hvilke IP-adresser som er lovlig, sjekker de IP-adressene mot han som prøvde å sende til deg. Ja. Ja. Alt skjer automatisk. Alt skjer automatisk. I e-postserveren. Ja. Så altså, alt det her er jo helt skjult, men, og det samme når jeg sitter med Telnet, det er jo ingen som sitter sånn med Telnet og sender e-post.
Men det viser dere litt hva som skjer bak scenen da. Og det her, for å bruke det her SPF, så går du bare inn i konfigurasjonen til e-postserveren din, og så sier du SPF 1, eller altså, du slår det på. SPF er lik 1, eller SPF er lik yes, eller whatever, og så slår du på den funksjonaliteten. Og det er det fortsatt litt for få som har gjort. Ja, og så den siste løsningen på mye av det her, det er som sagt å blokkere port 25, og så bruker vi submission i stedet for, som default er port 587. Det betyr altså at de som skal sende e-post ved hjelp av serveren din, ikke har lov til å koble seg til port 25, sånn som jeg nettopp gjorde med Telnet. Det var det jeg gjorde hvis vi går tilbake. Der ja. Jeg kan ta det andre vinduet forresten. Når jeg koblet meg til Malle her, så gjorde jeg det på SMTP. Hva ser du kanskje best her? Når jeg koblet meg til Rasmus her oppe. Nei, Rolf var det. Så var det altså på SMTP eller port 25. Hvis jeg blokkerer det, at ikke det er lov til å koble seg til der for å sende e-post, så gjør jeg, og så tilbyr jeg de hele port 587, såkalt submission, men da krever jeg samtidig at de har brukernavn og passord. Altså submission-protokollen er SMTP pluss autentisering, rett og slett. Så det her er, nesten alle bruker det. For at det er et sånt gediget hull å la port 25 stå åpen for sending. Ja, det var SMTP fort og gærlig. Jeg synes det er litt kjekt hvis dere klarer å huske det her, ja da. Det her er protokollen. Det er egentlig bare en, skal vi se. Hvis du dropper quit da, så er det fire verb. Fire verb i protokollen. Det er det eneste. Og det forklarer dere at det er bare to ting dere kan stole på. Mail from og den du sender det til. Men problemet med mail from er at den blir ikke vist i e-postklienten din. For det som vises der, det er det du skriver når du setter inn from i datadelen. Og på det nivået bør dere være også. Om dere klarer å sette dere ned og gjøre en fullverdig telnetsending av e-post, det er ikke det jeg er ute etter, men hva er verba? Altså, hvordan fungerer det her? Og at når du kommer til datapunktet, så definerer du faktisk selv alle headerne. Du skriver from. Hvem er det som har sendt e-posten? Hva er emnet? Hvilken dato er det? Og så videre. Må du ha from i data? Ja. Nei. Nei, du må ikke det. Du kan faktisk sende bare en tom melding. Ingen header oppe der. Men det er mulig da at noen e-postservere vil reagere på at du faktisk ikke har noe der. Og det er klart at i standarden så står det nok at du skal ha det med. Men dere så jo at den som jeg sendte til Google, det var bare from og subject. Jeg tror nok det egentlig skal være med litt mer. Men de er relativt sånn tilgivende. Men det er bare å prøve å leke litt. Skal vi bare installere Qmail? Tenker jeg. Eller skal vi... Ja, vi kan ta presentasjonen til Qmail, og så kan vi installere Qmail også. Vi rekker begge deler. Sånn skrives det. Qmail. Dere har altså Exim på serveren nå. Det er det som sender e-post hos dere nå. Den andre store leverandøren, eller store programmet som er veldig kjent, er Postfix. Så Exim og Postfix er to moderne løsninger som er dominerende i verden. Går du noen år tilbake, så var det Sendmail som var den store tingen. Og Sendmail brukes fortsatt av mange, men jeg vil tro at Exim og Postfix er det som er mest brukt. Så de tre er superkjent, og så har du en outsider som mange av oss liker, og den heter Qmail. Den bruker læreboka, og det er et bra program, men det er litt annerledes enn de andre. Og det er at det er bygd opp i masse små programmer, og det skal jeg diskutere litt mer neste gang, hvorfor det er gjort. Det handler om sikkerhet. Det som også er litt spesielt med det her, er at den faktisk følger alle standardene. Det er ganske mange e-postservere som ikke gjør det, for at de
har oppdaget at standardene ikke matcher virkeligheten. Så han her, han Bernstein, som er en glimrende programmerer, han er litt sånn at han følger alle standardene. Så siden det er mange programmer, så er det delt opp sånn som det her. De står og putrer, og, eller de, når du har installert QML, så dukker de her opp. Den viktigste er selvfølgelig den SMTPD, den daemon. Det er den som står og lytter, og som egentlig er e-posttjeneren, ikke sant? Den står og lytter og tar imot meldinger. Men når den har tatt imot en melding, eller når den skal sende en ut, så foregår det en del ting bak. Og da har du de her to nederst, som finner ut om den meldingen skal leveres lokalt eller sendes videre. Og så har du købehandling og selve sendingen. Hvis du, når du sender e-post lokalt, så bruker du faktisk et program som heter QML Inject, som injiserer meldingen i køa. Egentlig så tar den bare en tekstfil og putter den inn i en mappe, men med litt mer ekstra mikmak. Når du sender en e-post lokalt, så bruker du den, og den dytter den inn i køa, og så blir de her to bestemme hvor den skal sendes. Når det kommer en e-post til SMTPD, hva gjør den? Jo, den dytter den inn i køa. Og det gjør at det her skalerer sinnssykt bra. Den kan ta imot en million meldinger om dagen, så dytter den bare i køa. Men den tar imot, og den tar imot, og tar imot. Og så når den får en liten pause, så begynner den å prosessere køa. Så QML er også, i tillegg til at den er sikker, utrolig effektiv. Så det er en grunn til at det finnes særinger rundt omkring som liker å bruke den. Når Debian har installert det her, så har de fulgt standarden for QML, og det betyr at alle filene dine ligger i var/lib/QML, men de har i tillegg fulgt standarden for Debian, så du finner de i etc/QML også. Og når det gjelder QML, så skal dere ikke lese noe av det som står på installasjon i læreboka. Ikke se på det engang. Alt skjer automatisk. Så ikke tukle den, for da ødelegger det. Da ødelegger dere. Men når dere kommer til kapittel 5, 10, 6, da kan dere faktisk gjøre alle testene der. Og det anbefaler at dere gjør. Der er det masse ting som dere skal gjøre og teste. Så må dere bare huske på at i læreboka så står det «me». Hvem er det? Jo, det er meg. Det betyr altså deres brukernavn, ok? Ikke bruk me, men bytt ut det med stud. Whatever dere har. Bare sånn som dere har skjønt det. Ja, så prøv å gjøre de testene. Det er på en måte arbeid for denne uka, eller kanskje dere kan få gjøre det i begynnelsen av neste uke, eller noe sånt. Skal vi installere i full fart? Ja, det skal vi. For den... Er ruten noen plass her da? Nei. Hvor blir det da? Og her er det et eksempel på at jeg ikke anbefaler å gjøre sånn. For du kunne ha gjettet at programmet heter QML. Veldig naturlig, ikke sant? Apache heter Apache, og Samba heter Samba. Men da får du ikke med deg alt du skal ha. Du skal installere en som heter QML Run. Men det vet dere nå fordi at jeg sa det til dere. Men i stedet for å være basert på sånne ting, så er det faktisk av og til kjekt å bruke Aptitude for å få oversikt. Så nå går jeg inn i Aptitude. Så søker jeg etter pakker som, hvor er hatten min der? Den hatten der, det betyr at du skal begynne å søke på starten av linja, eller starten av navnet. Så jeg søker etter alle pakker som starter med QML. QML. Og der har vi QML, QML Run og QML UIDs og Guides. Og da går det an og så står det om QML her. Kan vi lese om den? Så lurer vi på, ja, den der QML Run, den virker interessant. Aha! Der står det. Den setter opp QML som MTA-en. Det er jo nettopp det vi vil. Mens den andre der, den bare installerer det, men gjør ikke at den blir tatt i bruk. Så da har du på en måte både QML og Exim, og det er litt dumt. For vi vil jo at QML skal ta over. Så derfor så er det QML, og vi var enige om at det var pluss, var det ikke det? QML Run. Og nå er det moro av starter. For den her, nå får vi for første gang en konflikt.
Og hvis vi ikke vet hva vi skal gjøre, så kommer vi ingen vei. For du må løse konflikter. Og konflikten står her at QML run, den er i konflikt med Exim. Det er fordi at du kan jo ikke ha to servere som begge to skal ta imot e-post. Det blir bare styr. Du kan det, men helst ikke på samme IP-adresse. Okay. Da har du på din. Jeg tror du skal ha det. Hvis ikke, så har jeg vært inne og tuklet, eller så har du tuklet. Vi kan se på det etterpå. Ja da. Men dere flest, altså hvis du ikke får konflikt når du velger QML run, ikke QML. Ja. Hvis du ikke får konflikt da, så skal du bare være happy. Men vi andre, vi må løse det. Og da står det her nederst at på E så kan du se på og undersøke mer. Og så med punkten så kan du se neste. Så vårt første mulighet det er å ikke installere QML run. Yay, kjempeløsning. Vi ber om å installere det, og du får beskjed om at du kan la være å installere. Så det er en dårlig løsning. Så kan vi trykke punktum, det står her nede. Next, det er punktum, for å få neste forslag til løsning. Punktum. Aha, vi kan fjerne Exim 4. Ja, men det høres jo veldig fornuftig ut, for det er den som er i veien. Da velger vi den løsningen, og da står det her nede at du kan ta utropstegn. Og da ble alt grønt. Og da husker vi at det var go for å fortsette, eller som det står der oppe, G, download, install, bla bla bla. Og da får vi de grønne, det er de nye som installeres, bla bla bla. Og nå ser dere at den her tar ansvar for alle avhengigheter, så når læreboka snakker om alt det som dere må installere, for eksempel den der UCPI TCP og Daemon Tools, og så hele den pakka der som læreboka bruker masse tid på å snakke om, det får dere nå inn med ett, eller to tastetrykk da, G og så G en gang til. Og så de her forsvinner. Og nederst så står det den pakka vi faktisk installerte. Det er QML run. Resten er magi. Når dere bruker apt-get install, så viser den dere ikke hva som skjer. Men aptitude viser dere hva som skjer. Jeg tenker at det kan være greit for dere. Og så trykker vi G en gang til. Og da laster den ned. Og da har du fått inn det du trenger. Og den pakker ut. Jeg skal bare se at filene kommer der de skal, og så skal vi være fornøyde med det. Her nå ser dere at nå, det gikk fort, men den legger til alle de brukerne der, som dere så et litt øyeblikk. Det snakker lærebok om at dere må gjøre. Så alt det her som læreboka bruker side opp og side ned på, det gjør automatisk her. Yes. Ja, det er en mann-fil, tror jeg det sto. Det er for det er noe som jeg har installert som dere ikke har. Det er den poly-skjell som jeg bruker for å sjekke dere av og til. Så er det feil rettighet på akkurat den ene filen. Så hvis du får samme feilmelding, så blir jeg veldig overrasket. Sånn, da er vi ferdig. Quit. Og så bare sjekker vi. etc.qmail. Ja, der ligger de konfigurasjonsfilene som læreboka snakker om. Der er det for eksempel en fil som heter mi. Den filen skal faktisk hete mi, for det forteller serveren hvem han er. Så hvis vi bare som et eksempel tar og går inn i den, katteren. Ja, det stemmer jo det. Jeg er lpc161.himmole.no. Ja. Nei, jeg prøver å installere QML via Aptitude her. Jeg får da beskjed om at jeg har veldig mange depends som er unsatisfied. Og jeg får ikke til å installere fordi jeg har unsatisfied depends. Ja, men det ser vi på etterpå. Varlib QML list. Der ligger alt. Det er der det egentlig ligger. Bare sånn som dere vet det. Og der er den mappa for aliasbrukeren som også læreboka snakker om. Den ligger der. Og hvis du går inn i den, list minus LA, så ligger de her alias-filene som dere også kommer til å lære om i leseboka, i pensum. Så ting er på plass, og ja. Hvis vi går i etc password for å se de brukerne som ble opprettet, så ser vi helt nederst her at alle sammen er der. Og den alias-brukeren, hva er hjemmemappa for dem? Jo, det er nettopp var lib qml alias.
Så den alias-brukeren er veldig spesiell. Den har ikke en mappe under Home, sånn som dere har. Den har det spesielt sted, for der ligger på en måte konfigurasjonsfilene for aliaser for Qmail. Bare en liten smakebok, men i dette tilfellet så må dere lese læreboka. Droppe alt med installasjon og alt det der, men når dere er ferdig med det, så leser dere læreboka. Hvis ikke dere har læreboka, så lån fra en kompis eller et eller annet, for det er nesten umulig å gjøre det her uten. Eller få noen til å skanne de sidene som det er snakk om. For det er så, når vi skal begynne å bruke det her etterpå, så kommer det ingen vei uten å få den presentasjonen som læreboka har. Ja. Noe annet? Ja, fantastisk. Hva er daten her nå? 1327? Nei, så lenge har vi ikke holdt på. Og alle sammen er vel 1327, tror jeg, på serverene sine, sånn cirka. Og det er fordi at alle serverene ligger på samme fysiske maskin som har dårlig batteri på klokka si. Og da synker den litt. Så NTP, Network Time Protocol, den kan du sette opp på to måter. Du kan sette opp noe som den synker hele tiden, eller så kan du installere et program som synker en gang, og så klarer serveren stort sett å holde den ved like selv. Så nå skal vi bare installere det som heter NTP Date. Apt get install NTP Date. Den vi vil ha. Sånn. Da har vi fått en som heter NTP Date. Og hvis du ikke skriver noe server bak der, vil den svare det der, fordi at vi har ikke konfigurert noe. Men det du må bytte bak der, det er en eller annen server som faktisk kjører den tjenesten. Og hvis vi er heldige, så har de fortsatt den tjenesten i Oslo. UiO. Og så sier han fra at, japp, det her gikk fint, og offset var minus 1199 sekunder og en hel haug med millisekunder. Så hvis vi skriver date igjen nå, 1309.20, jo, det stemmer vel, gjør det ikke det? Ja. Så hele poenget altså, bare for å gjenta det, installere pakka NTP date, og så kjøre kommandoen NTP date, og så navnet på en server som kjører NTP. Og det er flere i Norge, altså, men akkurat nå så gjetta jeg på at de hadde en i Oslo, og det hadde de. Du kunne brukt UiB? Ja, men jeg tror de slo av sin for noen år siden, så det var ikke tilfeldig valgt. Men det finnes store nettverk av sånne server i hele verden, som synker mot hverandre, og så synker de faktisk da mot atomklokka som er i Tyskland en plass. Så de pleier å være riktig. Så, og i Norge så er det mange sånne, men du må jo tross alt vite navnet på dem, ja. Men NTP-date, fortsatt er med vanlig date, det er interessant på grunn av at serveren sin klokke med vanlig date-funksjon ser på det korrekt etter sekunder, det må 20 minutter på rask. Akkurat 20 minutter. Ja, men hvorfor det er 20, det tror jeg er veldig tilfeldig. Nei, men da skal jeg gi meg, jeg skal på møte om 5 minutter, og vi har gått over tida. Håper jeg ser mange av dere på labben i morgen, og hvis dere ikke er på labben, så send meg e-post, bruk Facebook, bruk hverandre. Takk for i dag.